This is Fortran. Russ 2022. Tønsberg, Jål. Godt biten. Digg denne biten. Skru på repiten. Mot bedre biten. Ja, gutta som høster den spiten. Tister hårdt, blir aldri skiten. Super up, hele skiten. For vi godt biten. Ja, vi har sprit og godteri. Kom igjen, så shotter vi. Til vi rusa på alkohol og sukker. Så vi Jahn Teigen-statuen jokker. Tønsberg, gutta, det vi i. Og vi digger godteri. Ingenting gir oss mer glede. Denne svensk godiskjede. Ja, pake med godtebiten. Og digg denne biten. Skru låta på repiten. Mot bedre viten. Vi digger godteri som rosa. Trøyfe har en tur å kjøpe flere plastposer. Uten rosa godteri får vi nevrosa. I oss rosa godteri står vi overdosa. Vi har bare for gutter av den ekte sorten. I motsetning til de dustene som bor i Horten. Vi betaler for den filippinske eskorten. Både for sexen og aborten. Så party heller med godtebiten. Så digg til denne biten. Skru låta på repeaten. Mot bedre viten. La oss ha det gøy på Tønsbergs brygge. Masse kos, gøy og hygge. De med damer kan ikke føle seg trygge. Vi stjeler allas tjejer, for vi så hemsk snygge. Og i hvert fall hvis du en rar frik. Fra det teite bæsjestedet Larvik. Ni fra Larvik, ni en bajs. Og vi tar damer de, for vi så nice. For vi godt biten. Dans og bounce til denne biten. Skru på repeaten. Mot bedre viten. 23 gutter fra Norges peneste by. Skål, fiste, hårdt, rulpe og spy. Verden går til helvete snart uansett. Så la oss for Teigens skyld ha det litt fett. Vi bygger godteri og gir en grov diss. Til alle som ikke giller godis. Verden vår egen godis-shoppe. Fatter du ikke det, kan du gå hjem og fatte. Da får ikke du henge med oss i godtebiten. Eller danse som en gal til denne biten. Du får ikke skru låta på repeaten. Og du mangler vett og viten. Vi vil ha godis hele dagen. Til vi ligner på Steinar-sagen. Skylle det ned med masse ferder. Og dra ut i natten på spennende ferder. Da vi gutta som bøtterne spriten. Fester hardt, blir aldri sliten. Supa opp hele skiten. Vi godtebiten. Vi bygger sprit og godteri. Kom igjen så shotter vi. Til vi rusa på alkohol og sukker. Så vi Jahn Teigen-statuen jokker. Ja, party med oss i godtebiten. Dans hardt til denne biten. Skru låta på repeaten. Mot bedre viten.